Sommeren er over, og torsdager er igjen tid for deng. Ved sesongstart er det selvfølgelig massevis av nyheter å formidle. Mest interessant er vel alt jeg kan fortelle om førstkommende show, og at det er valgår i år. Den 14. september arrangerer NWF fritt valg 200 meter fra Stortinget. Og i de kommende ukene er det opp til deg og andre NWF-fans å bestemme i tre av kampene. Mer om dette kan du lese på wrestling.no, hvor kampene annonseres fortløpende hver torsdag. På heteslag i mai vant Hannibal en firefelts motorveikamp for å sikre seg retten til en titelkamp mot sin gamle allierte, Norgesmesteren Garmstøylen. På fritt valg så skal vi få en forsmak på dette oppgjøret når de to settes opp mot hverandre i en tag-team-kamp. Og du kan velge hvem de kan ha på lag. Her er fakta om første kamp, hvor du kan velge hva du vil ha. Det er stortingsvalget i år, og en stor ting vi gjerne vil dele med dere er nyheten om at den internasjonale superstjernen Jessica Love kommer til fritt valg på den 14. september i Oslo. Jessica er trent av selveste Starbuck i Finland, og etter det vi vet, Europas eneste transseksuelle wrestler. Hun har nå skrevet kontrakt med NWF for å stille opp til kamp på fritt valg. Jessicas spesielle karakter gjør at hun like gjerne går kampen mot menn som kvinner, og har også rykte på seg for å ha gitt noen blå øyne i Japan. Nå over til dagens kamp. Dette er kampen som skulle avsluttet første sesong av Tid for Deng Web-TV, men av uviss grunn aldri ble publisert. Det er den fantastiske kampen som sto mellom Hannibal og Slegga på Ragnarok, og da sto det om retten til titelkamp. Da var det ingen som holdt igjen, til tross for deres vennskap utenfor ringen. Oh!
Og det har gått fem minutter. Fem minutter. Yeah.
Og det om 10 minutter, 10 minutter. Come on, guys.
Og det har gått 15 minutter. 15 minutter. Det var alt jeg hadde på tapeten I dag. Husk at hver torsdag tid for deg på wrestling.no.